skal nå se på hvordan du kan løse også ulikheter grafisk ved hjelp av GeoGebra. Og ulikheter, det er jo uttrykk som ligner på ligninger. Det ser ut helt som en ligning, men i stedet for er like ligninger, så finner man tegnene større enn eller mindre enn, eller større enn eller lik, mindre enn eller lik. Så jeg kan sette opp et veldig enkelt eksempel på en sånn ulikhet her. Løs ulikheten. (3x) minus 2 er mindre enn 2x pluss 2. Og da kan det jo virke fristende å bare skrive inn det bokstavuttrykket her nede, rett inn i inntastingsfeltet i GeoGebra her. Men det må du ikke finne på å gjøre, fordi du vil få opp noen sånne glidere og sånt, og det er ikke, da blir det bare krøll det meste her. Så det du i stedet skriver inn, det er det uttrykket her, men bytt ut mindre enn eller lik, mindre enn med mindre enn eller lik. Og hvis det hadde stått større enn, så måtte du ha byttet det ut med større enn eller lik. Så du skriver ikke inn nøyaktig det som står her, men du skriver inn det her. 3x minus 2. Så skriver du mindre enn. Men du må også ta med en lik bak der. Og så 2x pluss 2. Og det du ser nå, det er det at GeoGebra har markert et område her i en annen farge. Og det er det området som er løsningen på ulikheten. Hvis vi for eksempel putter inn at x er lik 0 her, i den ulikheten her, så vil vi få at 3 ganger 0, det blir jo 0, så vi får minus 2 på den siden. 2 ganger 0, det blir også 0, så vi får pluss 2 på den siden. Så det som står igjen da, det blir at minus 2 er mindre enn pluss 2. Og det stemmer jo. Og det samme vil gjelde alle verdier helt opp til x er lik 4. Hvis vi putter inn x er lik 4 her, så får vi 3 ganger 4, det blir 12. 12 minus 2, det blir 10. Så vi får 10 på venstre siden her. Og hvis vi også putter inn 4 i stedet for x på høyre siden. 2 ganger 2. Nei, 2 ganger 4 blir 8. Pluss 2 blir 10. Da får vi 10 både på venstre siden og på høyre siden. Men det er jo ikke en løsning. For det her skal jo ikke være lik hverandre. Så det minste. Så det vi kommer frem til da, det er at for at det her skal stemme, så må x være mindre enn 4. Altså det må gå fra 4 og nedover. Og det kan vi da skrive inn som løsning på ligninga, ulikheten. Løsning. X er mindre enn 4. Ok. Så det er da hvordan man kan løse en ulikhet i GeoGebra. Dette var da en veldig enkel ulikhet. Jeg skal også vise et eksempel på en litt vanskeligere ulikhet, som er hentet fra gul i sirkel 10b. Det er den videoen som følger etter den her, i det kurset som du nå holder på å se på. Takk for oppmerksomheten.